Bruka svøret. Hei, hjertelig velkommen til Vakurleiki.fo. I dag det dina Beck som sitter her. Og helt ikke bare vært fantastisk ved å sørge det igjen her. Jeg har ordentlig nått det, og jeg er så takksom for det. Det er virkelig som god til å gjøre jokken. Og I dag så får jeg ha om nest første parten I hesen heftinum, som løyve atferð trúgvandi. Og I dag så får jeg ta som god så vidt fortelja ØÐRUM om Jesus. Først så får jeg lese noen vers. Honom som vil at alle mennesker skal være frelst og komme og kjenne sannløyden. Og de skal skilja sannløyden og sannløyden skal gjøre de kom frie. Ferdig ut og gjøre alle folkeslag til lærersvenner. Døype tar I navnet Færgens, Sonarens og Hellige Andans. Og lærer tar å holde alt det og jeg har vi bøy til dem. Og de skal være vittne mine, der I Jerusalem og I ødlom Judea og Samaria. Og lykke til enda gjerne. Så jeg skammes ikke ved evangeliet til jo kraft Guds kvarjon til frelse som tror. At fortelja øren om Jesus et av de tøtningarmeste arbeidene om det. Og han viser vinner sjaler. At fortelja øren om Jesus å fortelle dem om Jesus, hvor han var, og at han kommer til å dødja for okkara synder. Således vi ikke nøyest å være dømt for okkara synder og fra til helvete, men vi trygg av Jesus kunne fra til himmels til vi dødja. Okkara oppgave som tryggvande å fortelja øren mennesken om Jesus og løye deg til Jesus. Og fortelle dem om hvussu de kunne bjøve Jesus inn I sitt liv, inn I sitt hjerte. Men bare Jesus kan frelsa mennesker. At fortelja øren om Jesus vil også kalla at vittna. Nå får vi ta som noe god husgått I samband med vittna. Til å ikke bestemt mat jeg gjør det på, men det har vært noen mater som jeg visste jeg vil gå bort å nøyta. Så for å ta som meirregler, eller husgått. Første liv gode nær. Og han sier videre, fylg mer, så skal det gjøre deg til mennesker fiskemenn. Og en som forteller om Jesus en menneske fiskemæver. Stort litt, ha? Han vinner mennesker for Jesus. Det viktig at han som vil fortelle øren om Jesus lever andelig rett og vel. Det vil si at han avholdende leser Biblene, lever av Biblene og bruker tog og I bøn. Og røyne har gode sammenskap for gode. Det vil si at gjøtta synder og slipper dem. Ta en tryggvande lever såleis, rett andalige, så vittner han ikke av seg sjølven, men kraftgods. Ånder med en regla, røk, ånder. Det må være en skjemelig mennesker I ødlen høymene. Og jeg og til, vi kunne ikke røkke ødel, men nøkker som god løyer okkur til. Det godt å bygge hvem det vi be alt godt, om å løye okkur til tørre, som han ikke at vi skal komme I samband med. Tøyninger med også å be for de mennesker så vi ikke at vittne for det. Vi må minnes at frelsen Guds verk, og at Gud okkara arbeidsgivere. Tredje meningsregla vær djervor. Vi øya å bruke først høve hvem det at tåsa om Jesus og et brott ur heftinum. Ta I arbeidsfellere bruke navnherrens vanvirislige til å banna ofte mulig at vittne av en høveskan og kærløsfullan hånd. Religiøs evne kommer tøyen fram I samrøven, og måtte vite at finnes mest mulig borsjord. Vi skulle ikke alltid boie etter muligom. Vi selv kunne få at hørle. Verslige menn tog så frukt om politikk, vever og idrott. Hvor skulle vi tia om okkara herra og frelsere? Fjorda meirregla bruka svøret. Endurgjev og sitera Biblene mest mulig. Bibelen livande ord. Til ord Guds livande og hever kraft og kvassare enn nekat for Jesusfør. Derfor tjøkton inntil det kluiver sjal og anda, liromerk og dømer hoksaner og råa hjertans. Bibelske vers har nått flere mennesker enn ord som mennesker doa sier. Rombravet 2:9, Rombravet 1:16, Johannes 3:16, 4 Johannes 4, 9-12 og andre gode minnesvers. Hervin ikke skøft og jeg forklarer mennesker hva disse vers mestja. Bibelen andans svør, og øyne for gode her med Jesus her, og gjør å bruke Hetta våpnet. Mennesker vil ofte ikke høre vers ur Biblene, men til ikke løye siden Bibelen okkara sterkeste våpen. Så halt ikke opphet å endgive vers. Her stått litt. Sier de at jeg trykker ikke Biblene, så ender det bare mer av henne. Femte meirregla, halt og. Mange vil ikke frelst første fer de hører evangeliet. Vanlige nøyet å ta seg vidt I flere ferier. Vær en gode viner for deg. Gjev tar man gode evangeliske lesna, Biblene og evangeliske traktater.
Emmaus Bíbliuskeið til dømes, bjóða dem vi å møte her evangeliet kommer grøtt fram. Fram alt, så måst du bia for tøymon. Miss ikke møte om det sier nøy eller frekvite. Til møtstøver nemlig ofte tesjen at god arbeider ui tøymon. Til nemlig en antallig bardei som fyrir fram som vi ikke suttja vi akkara ekno egen. Setta meira Bi dirve. Det riktig at her fortelje ørene om Jesus, teira Hvussu kommer. Så, sit her vi god og bi til han. Vær ærligur og bi han gjeva deg styrke og dirve og mest av ødlån viljan. Jeg fortelja ørene om han. Om du velger ikke det, så skal han gjøre det. Kjenda meira gjev. Til godt, jeg har godt urval av evangelisk lesnare, i taskene eller bilen, om det var en bil. Her er det mulig at gjeva tar til møter eller som prat vi og en traktat, eller andalige lesne. Og at du kan sledge der bilar, bussar, medstøver, laknastø, handlar og nesten ødel allmennstø. Og her er noen hosgått og på traktater. Her er som Johans evangeliet, Kristus leder etter, avgjørende tog, kvartler Bibelen som et Emmaus Bíbliuskeið og ser godt at gjeva ordentlig godt og romper av øsene godt om frelsene. Lønnen er fortelle ørene om Jesus ommetallig stor. Og gleden og løtene av løgn til Jesus ommetallig. Så la si at det kan være glede til øyntelig gods om øynsyndere og i vende vi. 2. Gleden blir enn større til vi møter folk i himmelen som får si hei, det var du som bjør meg å komme her. Takk for det. 3. Og størst vil gleden ta Jesus for å kjennes vi til for færgeskynnen og til himmelske herskere allmett. Vi sier, Hetta min gode og trygge tjenere. Hvert han kjennes vi med for mennesken, skal vi også kjennes vi for færgemøyene som i himmelen. Herre han sier vi han, godt du gode og trygge tjenere. Du var trygg for i lyttlån, jeg skal sete til i meg. For enkelt glede i herre du. Vi husker så kan bøn akkurat være. Lær meg følge suttja, og så frelseren sa teg, til eie og grate deres kamerei. Lær meg vi samkjensel ekløya hi bosturvista seg, og vi kærløyga Jesus elskar teg. Ongen av okkon fullkommen. Men her er nekker gode meringregler, nekker gode hosgått som vi kunne halda okkon til. God kan og ønsker å bruke det om du tidser mot honom. Fortell mennesken om Jesus. Bruka det luktla som du varst i hese løtta, så skal God sikna til og gjeva til meira visdom. Lika som i sannsjonen og en lydel jenta gikk i sundagsskola. Hun løtte i omna til Jesus vidt i luktla og einfalda som hun lært i sundagsskolan. Trygg, så skal du være frelst. Jesus gjør det rest. Paulus sier nekka ser og avhåverst. Han sier, «Du ta vøykur, sterkur». Til han var sterkur og i gode og ikke så sjålva. Alt ment i honom som gjør meg sterska. Takk for det. Dette var at gjøre lærersvenner og av YouTube har vi gjort 22 video vi som heftinum til basert på hese heftene og annars det også andre emner av YouTube. Jeg har super takk for det. Neste for så vil jeg ta oss om hva en sann lærersvenner som det største evne i hesen heftene.